Takk, president. Jeg vil takke statsråden for et konstruktivt svar. Et par ting til oppfølging og noen av de kjerneforskjellene slik jeg ser det på Norge og Sverige. Mens svenskene har tydelige kriterier som er listet opp i mitt første innlegg for evaluering av FN-organisasjonene, fant jeg på nettsiden til Utenriksdepartementene følgende sitat. Det har vært utfordringer forbundet med at det ikke er etablert ensartede vurderingskriterier som kan danne grunnlaget for sammenlignbare vurderinger av de ulike organisasjonene. Utenriksdepartementet vil arbeide videre med denne utviklingen av systemer for bedre resultatvurdering av de multilaterale organisasjonene i samarbeid med andre land. Jeg håper det samarbeidet blir, slik statsråden også trekker frem, med Sverige, at man klarer å lære av svenskene på dette området her, at vi får et sett av kriterier på plass hurtig. Så ønsker jeg at det skal slås fast at evalueringen av våre viktigste multilaterale samarbeidspartnere må være jevnlig. Om den er årlig eller annethvert år har mindre betydning, men det må være jevnlig. Så ønsker jeg at det også er en større debatt og konkretisering av både mål og prioriteringer for støtte, spesielt knyttet til FNs ulike organisasjoner. Så er jo dette en del av debatten om evalueringen, og jeg har ikke sett fryktelig mange partier annet enn Fremskrittspartiet som prisverdig har deltatt i evalueringsdebatten frem til nå. Jeg håper at det blir en bredere debatt enn det som har funnet sted, og en årlig eller annet et årlig happening. Så ønsker jeg viktigst av alt at vi bruker evalueringene våre både til å vri støtten til de organisasjonene som leverer, som er mest effektive, og som leverer best i forhold til våre egne målsetninger og organisasjonens egne målsetninger. Og at vi benytter oss av den muligheten det er å være en av FNs største bidragsytere til å bidra til reform og presse gjennom reform i de organisasjoner som ikke leverer etter hensikten. Og jeg er glad for at Norge og Sverige sto helt sentralt i det reformarbeidet som var knyttet til og er knyttet til FAO. Så vil jeg si at det vi nå ser i forhold til ett FN på landnivå, er hele essensen i hva vi alle ønsker å oppnå. Nettopp et mest mulig effektivt FN, et FN som leverer mest mulig utvikling for de midlene som brukes, og et FN som er ikke bare relevant, men som folk på bakken ser at bidrar til deres egen utvikling også.